Ja, hvis en skal oppsummere og si litt mer generelt om det temaet som vi er ute etter, da, så er det jo fremmede arter vi forstand. Da. Og veldig mange av disse artene er jo i dag klassifisert etter disse fremmedartskategoriene, da, med veldig akutt fremmed og har stor påvirkning og litt. Og kanskje, og så videre, så det er ulike kategorier. Men i tillegg så har vi også dette med hvordan de kommer inn, så hvilke handelssystemer som er viktige for nye arter, og så har den det begrepet dørstokkarter. Og veldig mange av de fremmede artene av høyest kategori er planter som har kommet inn som hageplanter, altså bevisst innførsel av planter, og som siden har vist seg å være litt for vekstkraftige, og som har hoppet ut i norsk natur og blitt problematiske. Men han har også litt andre typer arter som man kan kalle blindpassasjerer og dørstokkarter. Og av disse blindpassasjerene så er det ting som utilsiktet kommer med ulike typer handelsvarer. Klassisk sett så har det vært blindpassasjerer med ballastjord som går langt tilbake i tid, hvor seilskutene fylte inn jord i lasterommet for at båten skulle ligge godt i sjøen på veien tilbake fra Danmark, Tyskland, Nederland, hvor de hadde først levert tømmer i Sentraleuropa, og så kom de tilbake, og da var det for liten etterspørsel etter varer fra Europa i Norge. Så da fylte de seilbåten med jord, ballast, og tømte den ballastjorda i havnene da de kom til Norge. Da. Så de fylte opp havnebassenget i Oslo, de fylte opp havnebassenget i Kristiansand og Stavanger og andre steder, og etter hvert så ble det forbudt. Altså det ble et problem. Og da begynte de å dumpe den ballastjorda på land. Og den ballastjorda var selvfølgelig smekkfull av fremmede frø, og botanikere begynte tidlig, rundt 1850, å finne rare planter på slike ballaststeder, og spesielt nedover på Sørlandet. Ja, veldig, veldig mange av disse artene er de veldig få etablerte seg permanent i norsk natur. Mange ble funnet der og da, noen år etterpå, og noen har etablert seg som ugras i sørlandsbyene, og noen få har spredt seg videre utover i terrenget, men ikke veldig mye. Det er et lite element av fremmede arter, og de er ikke veldig problematiske. Det er ballastelementet. I tillegg så har den hatt et element av såkalte blindpassasjerer, og det er mye av det samme, altså det er også utilsiktede planter som følger med en eller annen type import. Det kan være tømmer, det kan være korn, det kan være soja, det kan være forskjellige ting hvor de importerer en eller annen vare i bulk. Og da følger de jo selvfølgelig med frø, så det minner litt om ballast, men det er litt annerledes fordi det er på en måte en bestemt vare. Så du kan snakke om soja-adventiver, og adventiver brukes som et ord om innførte arter. Du kan snakke om kornadventiver, du kan snakke om tømmeradventiver, altså arter som er fylt med tømmerimport, sojaimport eller kornimport. Og disse artene finner du typisk på importstedet. Du finner det i dag så finner du det på Borregaard, du finner det tidligere på Tofte, ute på Hyrum, da det var celluloseproduksjon der. Og du fant det i gamle dager i stor grad rundt møller og rundt sojafabrikker og sånne steder. På Øra i Fredrikstad, hvor det for eksempel er det veldig vært samlet mye soja-adventiver, fordi der har det dumpet dess avfallet fra den sojaproduksjonen som var viktig. Sojaimport var viktig for eksempel til margarin, var et sånt eksempel. Og så dumpet du det avfallet etter at du hadde renset soja, så ble det dumpet på Øra avfallsplass, og du kunne finne masse rare planter. Av disse soja-adventivene, disse korn-adventivene og disse tømmer-adventivene, så er det ganske få som har blitt stort problem. Mens de fleste akutt svartelisteartene, de er kommet inn som hageplanter,
Og det er ganske logisk, for da har du innført en plante som skal trives. Du skal dyrke den i en norsk hage. Og det er klart, sånne arter er mye mer vekstkraftige enn en eller annen tilfeldig blindpassasjer. Sånn grovt sett, så er det slik.